kan du se noe som sånn gul-lignende. Men de der røde tror jeg må være noe fremavlet. Her mitt ibis. Ja, det jo ikke akkurat noe vakkert syn. Nei, det eneste selve fjærdrakten. Den ja. Utrolig flott. Det den, men så får du se den på ansiktene deres. Og da blir liksom det litt ødelagt. Ja, litt sånn i grønt ofte. Det er jo egentlig utrolig flott, men de der hodene ødelagt. Det fjes som bare en mor kan elske. Ja, da får han bare skjerpe seg. Men da må du nesten snu deg. Ja vel. På denne tiden av året? Ok. Ja, nå er det i loven, Kare. Jeg tror du finner ut av det. Ja, det deres egen feil hvis dere ikke gidder å ta til dere informasjonen ja. Som er tilgjengelig her. Så. Vi havnet nemlig midt inni. Ja. Ja. Og så ble vi litt opptatt av dette ordet som vi ikke skjønte. Ja, da datt vi av litt også. Ja. Var det ikke sant? Ja! Ja, dere sier så. Det var livet, det er faktisk i dag. Ja, pip og skritt. Pip og skritt. Pudsy has it. Skal beite her. Jeg spør hvem tilbake. Ja. På med de da, de er jo ikke helt... De er ikke det er ikke en del av men, utstillingen, men... De er bare... Bor jeg frivillig? Mm. Glasøgene passer mye bedre. Ja. Brillebrannet hadde jo vært mye bedre. Ja. Men selvfølgelig, ja, vi har hvit hals, men... Ja.
Det väl många andra fåglar som har. Ja.